Og i dag er det fredag! Chill. Smoke dill every day. Ja, da skal vi gå til det vi skal snakke om i dag. Yeah. Dere kommer sikkert til å synes det er skikkelig kult. Hva skal vi ha til mandagen? En direkte sending. Det er altså en direkte sending som har med at vi snart når 20 000 abonnenter. Ja. Og det blir awesome. Ja. Vi skal ha kake, vi skal ha masse. Det blir masse gøy. Giveaway. Masse gule støff. Masse gøy. Ja. Så gleder dere til det. Ja. Det blir det jeg gleder. Det er klokken 5. Ja. Mandag. Det blir en awesome direktsending og fest. Og fest. Det blir en fest. Det blir en fest. Så vi håper dere også har en festlig helg. Ja. Så håper dere gleder dere til mandag nå. Ja. Nå har dere noe å se på. Det var veldig koselig om dere kom. Ja. Og tok en tur innom. Så ja, gjerne del videoen vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Daniel Simen, så kan dere gjerne gjøre det med å bli en del av danserne, så ha det! Ha det bra! Ha det bra! God helg!